Den 21. januar så skal jeg møte Adrian. Adrian, du en fin fyr. Men på min vei mot beltet, dessverre, du må vike. Jeg to ganger Norgesmester I tag team med Gromgutten. Jeg vet du har vært Norgesmester. Men jeg kommer til å ta deg. Jeg kommer til å ha det veldig gøy med deg. Du en fin fyr. Jeg skal love ikke å ødelegge deg helt. Men jeg kan garantere at jeg kommer til å vinne. Alle skal få.